Hva det var for noe? Double points. Så nå må du bare drepe her den. Ja. Du får double points. Ah, du har jo funnet teknikken på å drepe dem med sverdet, du. Yes. Det er ikke flere. Det ser veldig smart ut det der, Erlend. Du får krabbe rundt på kne, eller hva? Ja. Takk. Takk, Erlend. Det var til stor nytte. Nå ser han bare. Dødert. Ja, jeg skjønte ikke hva det var for noe. Men jeg hadde ikke evnet å ladde våpenet riktig. Plutselig. Den slette. Jeg må ta med testen på våpenet. 21.000. Fordi at den som er... Hvor mye har du? Nei, Martin. Ja, 21.000. 21.000. Men da kan du kjøpe en sånn her til deg hvis du vil. Nei, ja. Kjøp en sånn til han, for da er jo snart nok til at vi kjøper oss ut her. Ja. Martin, tar du den? Ja, Å, spørsmålet går bra. Erik, var det dumt det der? Nå kommer jeg. Kan jeg gå opp noen andre plasser? Ok, jeg prøver å springe opp her igjen. Ja, det går. Det gikk bra. Skal jeg kjøpe noe til det her, eller? Ja, da venter du til neste. Ja. Men til han Martin som sparer, så kan jeg kanskje kjøpe selv. Martin må ikke dø. Nei, Martin må ikke dø. Oi! Og det er Martin. Kan noen ta valg av halvene? Åååå. Nå har du zombie han toppa, jo. Ja. Ja, ja. Hold den på ryggen her, den. Kom nå faen ikke du å blande deg inn i helvete. Jeg fikk ikke til å reloade. Erlend. Det er en båt i lufta. Du sa på hans kuknisse. Hva er du sur for at du har falt båten? Hvor er du sånn båten? Ok, det går ikke. Ok, hvis man går på båten, så går det ikke an å gå av båten. Jeg er veldig nysgjerrig på hvor du er. What the hell? Just, Mikkel. Det er gøy. Ei, ei, ei! Er det du som står der oppe, Erlend? Ja, jeg står på en båt! Det er kjempegal! Men hvordan kom du da opp til deg? Nei! Fuck, altså! Satan, hvor du treffet der oppe! Nå tull! Nei! Ja, nå har du også faen masse, Erik. Vær så god. Kina mat. Hvor man kan bestille den. Å, herregud, så begynner Gunn å snu seg. Maten er faen masse. Nei! Ja, den er ganske grusom. Det suger jo spåren her. Nei, det der først kjenner noen og vil servere meg. Jeg kommer faktisk der, men... Jeg stod og skulle bestille kina mat. Jeg innså ikke at det var der den disken jeg var på. Oi, noen som er sulten. Hva er det sulten, eller? Kuk, hæ? Nei, jeg kan lage mat. Jeg har ikke... Jeg fant et kjøkken. Åh, kina mat, Erlend! Ja, jeg fikk jo kina mat. Jeg prøvde å bestille i sted, men jeg fikk jo ikke.
Oj, butik, Erik. Du har ju en butik. Du kan ju det här. Jag tar sig den. Där fick du ansvar. Alltså första. Ansatte du? Ja. Ja. Det är ju min butik. Men du kanske du är chef där kanske. Ja, tydligen är uppdagad. Det är inte i bokhandeln. Nej, därför det här har jag funnit. Nej. Jag har letat den butiken. Ja, det är det. Låsen, är det den heter? Det är peiliga, jag är bara in i den. Ja, men jag har måste skjuta på mig. Det är väl ranen butik här. Du måste säga att du kämst, så jag gick inte dräpt dig. Jag kommer bara att hitta på allen. Jag såg farma som stack ut. Nej! Hej! Hej! Sapp! Ta jag prövde att ta tingen din, det gick inte. Ska vi ta dig i handen? Ta god dag. Vatten. Du må prøve å sette på sykkelen etterpå. Ja, hvor er han? Han står her. Oh, det er kul! Oh, ja. Er du klart å vinne? Nå er det nok. Ja, vi prøver det her. Ok. For Valhalla! Well done for beating the map. You can either kill yourself or see how long you can last. Good luck. That's really it. Nice. Åh. Jeg er så lei meg for at jeg gikk på det. Åh. Jeg hopper ned til dem, Anna. Ja, gjør det. 1, 2, 3! Ja, det er ikke klart. Så lenge var det du. Skal jeg prøve det samme? Ja. Oi. Du døde jo med en gang. Skal vi ta gun game?